Da skal vi ta og eh, fortsette med dette her med nåde. Vi er jo i gang med denne serien eh, Lov, nåde og egne gjerninger. Eh, og Vi så litt på sist gang på dette her med eh, Eller vi har sett de to siste gangene på det her med Feserbrevet. Eh, kapittel 2, vers 8, hvor det står Av nåde er vi frelst ved tro. og hvordan, Efeserbrevet 2 egentlig taler om tre forskjellige elementer frelse, nåde og tro. Og Vi har sett på at her det er det viktig at alle disse elementer er med. Hvis jeg på en måte dropper troen og kun har nåden, så har jeg ikke frelsespakken. Om jeg på en måte prøver å oppnå frelse men glemmer Nåden, så vil jeg aldri klare at oppnå frelse. Det er jo nettopp derfor vi mennesker har behov for en frelser, vi har behov for nåde. Det er fordi at vi, vi formår ikke at frelser oss selv. Og derfor var det Jesus kom. Det var derfor Gud ga oss den frelsesløsning som Han gav oss. Og eh, vi har sett på dette her med at nåde det var vel det Vi avsluttet hvis ikke jeg husker helt feil, på at dette her med nåde. Det var ikke dette her med at Gud ser mellom fingrene med synd, men at han gjorde noe med selve syndeproblemet. Fordi det som var Problemet under den gamle pakt det var at loven kom og fortalte mennesker hva de skulle, hva de skulle gjøre. Det var ingen problem med at om de visste hva som var rett og hva som var galt. De visste majet oddmerket hva som var rett og hva som var galt. Det store problemet det var at synden hadde tatt bolig i mennesket. Og det gjorde at de ikke formådde De klarte bare ikke å leve et hellig liv. Fordi synden hele tiden trakk dem ned. Så selv om God tilga dere synd, så gikk det ikke lang tid, så var synden der igjen. Hvorfor? Fordi at du, du er ikke er en synder fordi at du har begått en synd. Du synder fordi du er en synder. Det ligger i den menneskelige natur. Og Der så vi sist på hvordan nåden Det var ikke at God ignorerer synden, men den nåde som vi fordeler i den frelsespakke, det er at God fjerner synderen. Han fjerner dens makt over mitt liv, sånn at jeg plutselig får en indre drive. Jeg får en indre kraft til å seire over synden. Og Det er egentlig, det er seirende kristenliv. Det handler ikke om at du skal tjene millioner, og på en måte at du på en måte skal kunne gjøre det ene og skal kunne gjøre det andre. Seirende kristenliv det handler i aller første omgang om å virkelig leve i seier over synden kommer det å si synden i deg. og det, det er noe som er umulig. Hvis ikke du er frelst hvis hvis ikke ikke du du er er født på ny, hvis ikke du er frelst og født på ny, så kan du gjerne glemme å leve et hellig liv. Du vil ikke klare det fordi at synden på en måte har ikke blitt korsfestet, som Romer over seks taler om. Men når vi har fått del i frelsen av nåde, så har vi den mulighet at vi kan seire. Uh, og her Det var der vi avsluttet. Dette er overhodet ikke snakk om en gjerningskristendom. Det er å seire over synd. Det er overhodet ikke snakk om at jeg skal ta meg sammen og så klare å overvinne synden. Det, det handler om at Gud skal gjøre det i meg. Det er ikke snakk om at prestere, at leve et hellig liv, at prestere å si nei til synden. Det handler ikke om at jeg skal prestere, på en måte finne fram viljestyrke nok til at si nei til synden. Nei, det handler om at jeg skal hengi meg til Den hellige ånd, hengi meg til Ånden, og så ved Åndens hjelp drepe legemets gjerninger. Det er det Gode ønsker. Og det vi skal se på nå, det er den siste delen det er frelsen. Frelst ved tro. Og Det er utrolig viktig at ikke vi glemmer det elementet tro. Fordi at Om du, sier at, om du kun sier at 'nåde, er vi frelst', ja, men så blir Jesus ubetydelig. Hvis det er nåde som er selve middelet, hvorfor behøver vi så Jesus? Gud har alltid vært nådig. Det har vi jo sett på tidligere. Til og med i den gamle pakt som var God nådig. Hvis det er nåde som er frelsesmiddelet, så hadde ikke Jesus behøvd å dø på korset. Men Bibelen er meget klar på at vi er frelst ved tro. Det er troen som er kan man si, Det er troen som gir meg adgang til den frelse, til den personen som kan frelse meg. Og om jeg løsriver troen ifra personen Jesus, så Hvis det ikke er godt, er nådig? Så finnes det ikke frelse for noen? Faktisk så er det sånn, Man kan faktisk si det på den måten at vi er ikke frelst kun fordi at godt er nådig. Fordi så hadde de opplevd frelse også i Det gamle testamentet. Vi er frelst ved tro på Jesus Kristus. At vi har mulighet til at nå å bli frelst ved tro, i motsetning til at bli frelst ved å overholde alle de lover og regler som de hadde i Det gamle testamentet. At jeg nå slipper å overholde alle dem for at noen får frelse, men kun kan tro på Jesus. Det er nåde. Nåde det er at jeg nå har den muligheten at jeg kan bli frelst, selv om ikke jeg ikke klarer å prestere alt, så kan jeg velge å tro på Jesus Kristus. Jesus sier i Johannes 14, 14,6, vers mange erkjenner 'Jesus sa til ham' 'Jeg er veien, sannheten og livet.' 'Ingen kommer til Faderen uten ved meg.' Du kan faktisk se det på, på, på den måten her at frelse det er det produkt, det er kan man si, den medisin, om du vil, som alle mennesker behøver. Alle mennesker er et desperat behov av dette her produktet, denne medisinen, kalt frelse. Problemet er at denne medisinen er så dyr at selv den rieste person i hele verden vil ikke kunne klare å betale det denne medisinen koster, det dette produktet koster. Hva gjør da produsenten? Jo, han er så nådig at han sier at hvis du bare velger å tro, så skal du få lov til å få denne medisinen selv om du ikke har råd til å betale for den. Det er frelsespakken. Frelsen er produktet. Jeg har overhodet ikke råd til å kjøpe den, men produsenten, Gru, han gir meg den hvis jeg bare velger å tro på ham. Det er det frelsen handler om. Og når man ser på det, kanskje spesielt i den tid vi lever i nå, hvor nåden har kan man si, et så stort fokus som den har, så kan man hurtig komme der hen at man nesten går om man tror at man er frelst kun fordi God er nådig Nei, vi er frelst ved tro, og det er Bibelen ufattelig klar på. Og jeg ønsker å bruke litt tid kun på å nevne en hel del skriftsteder. Og det er slett ikke alle skriftstedene jeg nevner, men jeg nevner mange hvor Bibelen helt spesifikt nevner at det er troen som frelser meg. Johannes 1,12.: Men alle dem som tok imot ham, gav han rett til å bli gods barn. «Dem der tror på hans navn. Johannes 3,16 kjenner vi godt. For således så elsket god verden at han ga sin sønn den enebående, for at hver den som tror på ham, skal bli frelst. Johannes 3,18. Den der tror på ham, dømmes ikke. Den der ikke tror, er allerede dømt fordi han ikke trodde på god sønn. Så det en, selv om god er nådig, så kommer han til å dømme noen mennesker. Men dem som velger å tro, de slipper dommen. Johannes 6, 36.: Den der tror på Sønnen, har evig liv. Den der er ulydig mot Sønnen, skal ikke se livet, men Guds frede blir over ham. Johannes 11.25-26.: Jesus sa til henne, 'Jeg har oppstandelsen om livet.' 'Den der tror på meg, skal leve om han enn dør.' Og enhver som lever og tror på meg, skal aldri i evighet dø. Johannes 16, og når han kommer, skal han overbevise verden om sunn dom og rettferdighet, om, dom, om, synd, eh, om synd at de ikke tror på meg. Apostlenes gjerninger 10.34. Om ham vitner alle profetene, at enhver som tror på ham, skal få syndenes forlatelse ved hans navn. Apostlenes gjerninger 26, 17 og 18. Dem sender jeg, Jesus deg, Paulus til, for at åpne deres øyne, så de kan vende om fra mørke til lys, fra Satans makt til god, for at de kan få synd forladet, syndens forlatelse, og få samme lodd med alle de andre. Det er helliget ved troen på meg. Romerbrevet 22-24, 28. Guds rettferdighet ved tro på hvem? På Jesus Kristus for alle hvem som tror. Det er ingen forskjell. Alle har syndet og mistet herligheten fra Gud. Ufortjent gjøres de rettferdige av Hans nåde ved forløsningen i Jesus Kristus. For vi mener at mennesket gjøres rettferdig ved tro, uten lovgjerninger. Romerbrevet 5.1-2.: Da vi nå er rettferdiggjort av tro. Romerbrevet 10, 9 og 10 taler om at 'hvis du tror i ditt hjerte' og 'bekjenner med din munn'. Galaterbrevet 3, 22, men Skriften har innesluttet alt under sunn, fra et løfte ved tro på Jesus Kristus kunne gives dem hvem som tror. Når man går gjennom, så, så, så ser du igjen og igjen og igjen og igen og igen og igjen igjen igjen, Så ufattelig mange ganger at Bibelen gjør det klart.: Du blir ikke frelst kun fordi et godt er nådig. Du blir frelst ved å feste din tro og din tillit til en person. Hvem? Jesus Kristus. For vi har ofte en sånn litt feil forståelse av nådig i det samfunnet vi lever i. Vi tenker at Nei, for jeg forståelse av tro. Vi tenker at tro er at man eh, Hvis jeg tror at det fins mer mellom himmel og jord enn de fleste andre steder, på en måte så tror jeg. Det er ikke den tro. Jakob 2,19 sier at selv demonene har den type tro. Djevelen, han tror på Jesus. Hvis tro er bare at tro på hans eksistens, men tro er mer en kun har tro på Guds eksistens. Djevelen tror på Guds eksistens, men djevelen han er ikke frelst. Bare sånn, det er klart. Djevelen han, han kommer ikke til å bli frelst selv om han tror på Guds eksistens. Men det er en forskjell på djevelens tro og på en tro, den tro som gode ønsker vi skal ha til Jesus Kristus. Og Den forskjellen, den, den er lydighet. Djevlene, demonene, de tror på Guds eksistens. Men de er ikke lydige imot Gud. Tro ifølge Bibelen det er ikke en sånn her abstrakt antakelse om at noe eksisterer. Tro ifølge Bibelen, det har med lydighet at gjøre. Romerbrevet 5. Så slår Paulus dette fast. Han sier at det han var ode etter Han sier at av ham har vi fått nåde og apostelskall. Til at føre mennesker i alle folkeslag til troslydighet. Og han faktisk gjentar lige det samme i, senere i slutten av Romerbrevet, kapittel 16, vers 25-27. Ham som formår et styrkehjerme, mitt evangelium om Jesu Kristi budskap, med åpenbaring av den hemmelighet det har vært hyllet i taushet i evige tider, men som nå er brakt for dagen gjennom profetiske skrifter, på den evige Guds befaling. Gjort kendt For alle folkesleie. For å føre dem til kun til tro, nei, troens lydighet. Ham den eneste vise gode være ære, ved Jesus Kristus' levige tid. Amen. Så man ser tro ifølge Bibelen. altså Vi er frelst av nåde ved tro. Den tro som Bibelen taler om, er ikke bare en aksept av at Gud er der. Det er ikke bare en aksept om at Jesus Døde døde. Øh, igjen fra de døde. Den tro bærer med seg, fordi at tro i Bibelens forstand Hebreabrevet 11,1 sier at tro er fast tillit, overbevisning. Tro, ifølge Bibelen, det har med lydighet å gjøre. Og det kommer egentlig litt til syne. for Hvis jeg står midt ute på veien, og så rover du til meg 'Ronald, pass deg! Det kommer en bil!' Hvordan kan du se om jeg tror på deg eller ei? Selvfølgelig, ved at jeg hopper ut av veien. Hvis jeg står der midt i veien og sier, 'Ja, men det er godt med deg. Jeg tror på deg.' 'Yes, ja, jeg er for deg. Jeg stemmer på deg. Jeg tror på det du sier.' Og så blir jeg stående i veien, så vil, så vil alle si, 'Men han er da raskør. Han tror deg ikke på Hvis han virkelig hadde trodd, så hadde han jo hoppet ut av veien. Og Sånn er det også med den tro som god der ute efter. Denne troslydighet. Det er en tro som fester sin tillit til noe som en person har sagt til en person. Tro handler ikke om hvor, du, hvor mange skriftsteder du kan utenat. Tro handler ikke om du har den riktige teologi. Tro handler ikke om, vel, om du har den riktige teologi hvis du tror på Jesus. Hvis han er din teologi, teologi. så har du den riktige teologi. Men tro handler ikke om, om du, hvor mye du vet om Gud. Tro handler om hvilken relasjon du har til Jesus Kristus. Det er den tro som vil frelse deg. Du kan memorere hele denne Bibelen, men det vil ikke frelse deg hvis ikke du har festet din tro, tillit og din lydighet imot Jesus. Det er jo det eh, som står i eh, når man leser i Johannes 3, 36, så står det den der tro på Sønnen har evig liv, den der er ulydig mot Sønnen, Jeg skal ikke se livet. Ulydighet blir tegnet som en kontrast til tro her. Det ser man også i Hebreabrevet, så tales det om dette her, med, med ulydighet mot Sønnen. Og Derfor er det viktig for oss å forstå spesielt Måske i, I det landet vi lever hvor man har barnedåper, hvor man har en forståelse av at noen blir frelst kun fordi at de har fått noen dråper vann på sitt hode Tro handler ikke om at jeg tror det fins noe mer mellom himmel og jord, eller om jeg tror intellektuelt på at denne Bibelen stemmer. Tro handler ikke om at jeg tror på eksistensen av denne Gud. Tro handler om jeg har satt min tillit om jeg, på en måte, og Når man leser så leser, leser vi kapittel 11, hvor det står om alle de her trosheltene. Hvordan, hvordan ble deres tro synlig? Den ble synlig ved at de festet så tillit til det God hadde sagt, at de var villige til at selv ofre livet for det som God hadde sagt. De var villige til at de forlate sine hjem, de var villige til å bli ofret. Fordi de hadde så stor tro og tillit til at 'hvis Gud har sagt dette her,' så er det det jeg skal følge'. Hvis Gud har sagt at jeg skal forlate min far og mor og gå mot det land som han skal vil gi meg, så handler jeg på det, og så gjør jeg det. Og det er det er jo når man leser Jakob, kapittel 2, så står det igjen og igjen og igjen i Jakob 2 hvordan en tro uten gærning er død tro. Vi er frelst av nåde ved tro. Det handler ikke om at jeg er frelst ved tro. er ikke en motsetning til å være frelst av nåde. Fordi at det at jeg nå har muligheten til å bli frelst ved å være lydig mot Jesus i motsetning til at du overholder en hel del goder og regler. Det er at jeg nå har denne mulighet, at jeg kan frelses ved å feste min tro, min tillit, min lydighet imot personen Jesus Kristus Det er av nåde. Det er noe som jeg slettes ikke fortjener. Og det er faktisk også det eneste rettferdige fordi at da blir alle stilt likt. Da er det ikke noen som er bedre. Nei, det handler om hvilket forhold har du til personen. Yes.